sånn holde pusten intervalltrening, og det var helt forferdelig. Ane Dahl Torp er aktuell i filmen Bølgen, og avslørte at hun måtte gjennom en svært tøff treningsperiode for å kunne spille rollen. Alt jeg trodde var filmtriks var på ordentlig, så det var veldig... Ja, spektakulært å være med på den. Det verste det var definitivt at jeg måtte trene på å holde pusten. Det var ikke gøy. Da satt jeg hver kveld i ukesvis med sånn holde pusten intervalltrening, og det var helt forferdelig. Du måtte gjøre stuntet selv? Ja, eller vi holdt, ja, vi gjorde de scenene selv, ja.